Sendingen er sponset av Norddialog, Norsk Tipping og Narvesen. Velkommen tilbake til ungdomslekene, hvor 15 idretter samler sine Norgesmesterskap og nasjonale turneringer for juniorer og kjemper om heder og ære. Særforbundsalliansen står bak arrangementet, og innebandy er også en del av ungdomslekene med fokus på rekruttering. Et stort arrangement for Lillehammer-regionen, og også viktig for innebandy her. Ja, vi har jo en stor klubb som holder til i Lillehammer, og og det er jo viktig for de også å få rekruttering, så dette er jo en kjempearena hvor lokal ungdom får lov å komme og prøve idretten. Og så håper vi jo selvfølgelig at noen har lyst til å komme tilbake til klubb i etterkant. Her er det jo tilbud til alle i alle aldre, så det er et kjempearrangement sånn sett. Hvor viktig er ungdomslekene for å fremme innebandy da, i resten av landet? Det ser vi på som en unik mulighet i og med at det er så mange som kommer innom. Det er jo en viktig arena hvor ungdom får prøve mye forskjellig, så her er det kjempefint å komme og vise frem hva vi driver med. Hvilke budskap er det dere ønsker å formidle til disse barna? De får jo lov å komme og prøve idretten, og jeg tror nok mange vil oppdage at det er en idrett som man kommer veldig fort inn i. Man trenger lite utstyr, lett å organisere, og det er jo en lavterskelidrett som man da ikke trenger mye erfaring eller kunnskap om for å drive med. Og det blir en dag med idrettsglede her? Det ser sånn ut. Det ser ut som de koser seg veldig. Det er mange som kommer innom i løpet av dagen, og vi tror det skal være veldig moro. I dagens program skal vi se Norgescup-finalen i fekting, kretsfinalen i bowling, men aller først så skal vi se det spennende oppgjøret i Norgescup-finalen i bordtennis. Vi har fokus på to kamper i dag. Det er klasse gutter 15 og klasse jenter 15. Vi begynner med jentene, og der finner vi Anne-Sofie Kalvatten fra Lørenskog-klubben B72 og Ingeborg Lia fra Notodden. En liten finale dette her, selv om ja, det ble ikke spilt noen cup. Det her var en Norgescup-finale hvor alle de åtte beste i Norgescupen spilte mot hverandre. Allikevel så er det mye å spille om i denne kampen her, fordi vinneren av denne kampen blir også vinner av Norgescupen sammenlagt. Vi har kommet inn i siste del av kampen, hvor Kalvatten har en matchball, og der blir Kalvatten vinner av Norgescupen sammenlagt. Samme situasjon hadde vi i gutter 15, kampen mellom Sondre Grinheim Berner fra B72 og Finn Vetavik fra Lia IL. Vinneren av denne kampen vinner også Norgescup sammenlagt. En kamp som ble så spennende som den alltid blir mellom disse to konkurrentene. De kjenner hverandre godt, har møtt hverandre en rekke ganger, og vanligvis så er det altså meget tette oppgjør disse to imellom. Kampen kan bikke begge veier. Finn Vetvik har muligheten på en matchball her nå med suksess på denne serven. Det er jevnt spill og bra spill mellom disse to gutta nå. Og vi ser nå, Vetvik gjør en feil, og det gir altså Grinheim Berner en matchball nå. Nå står det 10-9 i det siste og avgjørende settet. Vetvik har fortsatt serven og har en mulighet nå som Norgescup-tittelen står på spill.
Her ser vi det da. Det er Grinhaug Berner som går seirende ut, vinner Norgescupen sammenlagt i år, og er selvfølgelig meget fornøyd. Det var jo kjempegøy å vinne. Finn er jo en stor konkurrent, så det var deilig å slå han. Vi har mange jevne oppgjør, så det var veldig deilig å ta seier nå i en så viktig turnering. Hvordan har det vært å spille her denne helgen da? Ja, det er jo veldig bra. Det er topp 8, så det er jo stort. Nå er jeg alltid litt mer nerver og har lyst til å spille bra da. Så ja, jeg ble litt nervøs i dag når det begynte å komme til de avgjørende matchene. Men det var deilig å ta det til slutt da. Hvor føler du avgjørelsen falt her da? Nei, det var jo... Ja, avgjørelsen falt vel på 9-9, så tenkte jeg bare... Dette jeg synes er gøy. Bare slapp hjemme løs, så tok jeg de to siste på. Så det var kjempedeilig. Hvor mye betyr denne seieren for deg da? Det er jo deilig å se at man får uttelling for alle de treningsmengdene man har. At det gir uttelling. Det er deilig. Resultatlisten sammenlagt da. Gutter 15. Sondre Grindheim Berner vinner Norgescup sammenlagt foran Finn Vettvik og Even Nikolai Horvli. Da flytter vi oss til Hamar, hvor regionsturneringen og kretsfinalen i bowling spilles. Denne kretsfinalen består av Team Bergen og Team Hedmark Oppland, og her skal vi altså kåre Norges beste bowlingkrets. Jonas Stammen og Hedmark Oppland tok en tidlig ledelse halvveis etter 5 striker fra dette talentet. Ja, det er ikke noe hvilket som helst talent heller. Han er et av de største talentene vi har på juniorsiden. Han ble også norgesmester i yngste gutteklasse i NM og vant dobbelt sammen med klubbkamerat Jens Mathisen. Debuterte på juniorlandslaget nå i påsken og har satt seg store mål for å kunne nå langt. Men strikerekken tok omsider slutt, og Team Bergen tok over. Teamet består av Ronny Lygre, Brian Kjær, Celine Larsen og Ruben Sern. Sern, han sørget for at Team Bergen øker ledelsen sin med nok en strak. Benjamin Brenningen tok over etter Jonas Stammen, men Hedmark og Oppland begynte å vise flere og flere svakhetstegn i denne finalen. Ruben Selen igjen, nok en strike. Han er en lovende ungdomsspiller fra Stord, så det er ikke overraskende at han spiller godt. Benjamin Brendengen ble nummer 5 i NM junior i yngste klasse og vant dobbelt sammen med lagkamerat Alexander Beck. Celine Larsen, som vi har i bildet, hun er norgesmester 2 ganger i yngre klasse og 2 ganger i eldre jenteklasse. Hun debuterte på juniorlandslaget i 2014 og har spilt 2 junior-EM. Team Bergen sin ledelse begynner å bli litt i største laget for Hedmark og Oppland, som det nok begynner å brenne et lite rødt lys. Det er fortsatt mulig for Team Hedmark og Oppland å ta inn dette her. Celine Larsen klarer nesten en strike, men setter igjen en kjegle. Det samme det gjør Alexander Beck. Brian Kjær fra Team Bergen er en av få tohåndsspillere i Norge, og det vil si at han holder ballen med begge hendene og spiller ut ballen med mye rotasjon. Her debuterte på juniorlandslaget nå i påsken og spilte EM for junior. Han ble nummer 5 i double sammen med Jens Mathisen, som spiller på Team Hedmark og Åpland, og ble faktisk nummer 2 i junior-NM single og nummer 2 i double sammen med Ronny Lygre. Hedmark og Oppland sliter litt. Jens Mathisen i gang her som siste bobler ut. Men man kan se litt på kroppsspråket nå at de har nok kanskje gitt opp kampen litt. Jens Mathisen, siste mann ut fra Team Hedmark Oppland, har nok gitt opp fordi det er ikke mulig å hente igjen forspranget til Team Bergen. Ronny Lygre, dette blir en ren parademarsj. Han er siste års juniorspiller, er på Team Norge og ble nummer 3 i junior-NM single. Det ble ingen strike for Lygre på det siste kastet, men allikevel så ble det en flott finale hvor 6 av 8 spillere er med på Team Norge Junior. Celine, Brian, Jonas, Jens og Alexander spilte alle EM for junior i Tyskland nå i påsken. Nei, vi la jo litt bak etter halvveis, men vi har veldig bra lagmoral, så vi klarte å hente det i land, og det var fantastisk. Hvor
Hvordan klarte du å holde nervene i sjakk da på slutten? Nei, du spør godt. Nei, jeg bare fokuserer på meg selv og går og tenker kun at jeg skal gjøre det jeg skal gjøre. Og klarte det denne gangen. Hvor mye betyr denne konkurransen under ungdomslekene? Nei, det betyr ganske mye å være den beste kretsen i Norge. Det er deilig. Neste idrett ut, det er fekting. Vi skal ta for oss Norges Cup-finalen, både for gutter og jenter. Før konkurransen tok vi en prat med sølvmedaljevinner fra OL i London 2012, Bartosz Piasecki. Hvor mye betyr ungdomslekene for fekting egentlig? Det tror jeg er veldig mye. Jeg tror det er morsomt for utøverne våre. Ikke det bare å konkurrere sin egen klasse, men faktisk gå litt rundt, se hva de andre idrettene gjør, og kanskje bli inspirert til å satse enda mer. Hvordan har denne fektekonkurransen gått da? Er det noen som kan følge fotsporene dine? Ja, det er jo det som er målet mitt, helt klart. Altså, ingenting hadde gledet meg mer enn hvis en av disse her kunne kopiere noe av det jeg har prestert. Vi tar for oss jentene i første gang. Det er Synne Berger og Malin Hillestad, begge to fra Stavanger Fekteklubb, henholdsvis ranket som den femte beste og den tolvte beste junioren i Norge før ungdomslekene i år. Fekting fikk en liten oppsving etter at Bartosz tok andreplassen i London-OL. Magnus, og hva er det som kjennetegner moderne fekting? Det er en idrett hvor konsentrasjonsevne, balanse og spesielt strategiske evner er viktig. Moderne sportsfekting kan utøves med tre våpen. Korde, florett og sabel. Men det er jo korde som vi kjenner best da. Jentefinalen, den går inn i sine siste støt. Det er Berger som helt klart har overtaket her, og der får hun inn vinnerstøtet. Og det betyr at det er Synne Berger som går av gårde med seieren i konkurransen. Guttefinalen ble fektet mellom Anton Rede fra Bygdøy Fekteklubb og Kasper Berg fra Bergens Fekteklubb. Og vi ser på resultattavlen at det er Anton Rede som har tatt føringen, Magnus. Reder som har en litt spesiell taktisk stil å fekte på. Han ligger ofte veldig nære den bakre linja og lurer motstanderen sin fram. Ja, hvorfor tror du han gjør det? Han har vel funnet en stil å fekte på som har gjort han komfortabel av en defensiv stil. Finalen har nå kommet til et kritisk punkt, og det er Reder som har føringen. Og der får han inn det siste støtet, og det betyr at det er Anton Reder som vinner finalen for gutta. Ja, det var utrolig moro. Det var, jeg slet mest i semifinalen, men da tenkte jeg bare at jeg har bare kommet dit for å ha det gøy. Og da stresset jeg ikke lenger, så da gikk det fint. Hvor mye betyr ungdomslekene for deg egentlig da? Ja, først, jeg synes det er veldig koselig stevne. Det at du får prøve andre idretter, det er utrolig morsomt. Og du har så mye du kan gjøre. Det er ikke som de fleste stevner der du bare reiser, fekter, går på hotellet og så er det ferdig. Fra en presisjonsidrett til en annen, vi tar turen nå til bueskyting. Etter det så skal vi se litt på rytmisk sportsgymnastikk og klatring. I skytefinalen med recurve buer var det Bjørnar Saurdal fra Klepp bueskytteklubb og Pål André Hagen fra Elverum bueskytteklubb som skulle gjøre opp seg imellom. Når vi kommer inn i finalen så står det 5-1 til Saurdal. Dette er ingen Norges Cup-finale, Magnus, men hvilken prestisje ligger det i å vinne ungdomslekene? Mange av de aller beste bueskytterne i landet er jo med her, så ungdomslekene har blitt en egen liten greie som bærer en god del prestisje i bueskyttermiljøet. Både Saurdal og Hagen startet med hver sin tier, men Saurdal han fikk en nier da på andre skudd, og det betyr at Hagen nå har muligheten til å tette igjen noe. Leverer en tier her og har tatt føringen nå, så det er fortsatt liv i denne matchen. Saurdal leverer en tier, og hvis Hagen kjører full pott nå, så er det han som tar to poeng, og da er det 5-3. Hagen
skyter full pott og går opp til 5-3. Og nå er det liv i matchen, Magnus. Ja, nå skyter Hagen først, og da er det jo selvfølgelig et press på Sauerdal. For der kommer den tier, og da må jo Sauerdal følge etter. Sauerdal merker nok presset nå, men så får vi se hva han er laget av. Leverer en tier, så han svarer på Hagen sitt perfekte skudd. Og det eneste som betyr noe nå for Elverum-skytteren, det er å skyte fullt hus. Ja, for kommer det en nier her nå, så vil det nok bli vanskelig for Hagen. Og der kommer nieren. Det betyr jo nå at Sauerdal har dette her i sin hulehånd. Nok en tier for Klepp-skytteren, og nå har han virkelig satt press på Hagen. En ny tier, og det betyr at Sauerdal har en ren formalitet foran seg. Han leverer, tross at han kjente presset mot slutt. Jeg kjente jo definitivt nærmene etter hvert. Men jeg tok de første setene, så jeg fikk det presset på meg da. Men jeg prøvde å holde nærmene i sjakk, og det gikk bra til slutt. Du har på deg en rød bukse. Hvordan er det å kombinere rustetida med idretten her? Det var litt hektisk med skole, rustetid og skyting. Men jeg har trent en del i det siste, og jeg har kommet tilbake i formen igjen. Hvor viktig er en seier under ungdomslekene, og hvor mye betyr den? Det er klart det er stort. Det er jo et arrangement som bare går annet hvert år. Og det er vanskelig å vinne det. Mange med. Sånn sett er det stort. Dagens nest siste idrett, det er rytmisk sportsgymnastikk. Norges Cup eller 24 Cup skal forseres. Det var tre jenter som utmerket seg i denne konkurransen. Anna Krasteva Stojanova, Liv Astad og Olivia Beyer Bruvik. Vi skal komme innom alle disse jentene, og de er født i 2002 alle sammen. De er førsteårs juniorer, og de konkurrerer i yngre junior nivå 4. Anna Krasteva Stojanova, hun representerer Asker Turnforening og har vært suveren denne sesongen. Hun har vunnet alle tre cupkonkurransene med god margin. Det betyr faktisk at hun hadde vunnet årets cup, selv om det er en konkurranse igjen. Olivia Beyer Bruvik, også fra Asker Turnforening, ble norgesmester i klassen og har i tillegg vært på pallen i alle cupkonkurransene i år, og hun har foreløpig en andreplass sammenlagt. Liv Astad er fra Stavanger Turnforening. Hun er en solid gymnast som har klatret oppover resultatlistene i årets sesong. Her ser vi at Stojanova nå bruker køller, Magnus, og det er jo en grunn til det. I denne Norgescupen kjører de en trekamp. Selv om rytmisk sportsgymnastikk har fire redskaper, som er tau, ring, ball og køller. De skal gjennom alle fire redskapene gjennom en sesong, men denne gangen har de altså valgt å droppe ring. Til slutt så ble det Olivia Beyer Bruvik som tok en finfin bronse, mens Liv Astad gjør sin beste cup noensinne og tar sin aller første medalje. Hun er ansett som et stort talent, og vi gleder oss til å følge henne i årene som kommer. Vinneren var kanskje ikke veldig overraskende, Anna Krasteva Stojanova. Hun har dominert cupen i år. Kanskje er dette en medaljesanker for Norge i store mesterskap i årene som kommer. Resultatlisten fra Norges Cup rytmisk sportsgymnastikk ser slik ut. Og på en femteplass, Anne Marte Bertelsen. Fjerdeplass, Katrine Olsen. Tredjeplass, Olivia Beyer Bruvik. Andre, Liv Astad. Og førsteplass og gullmedaljevinner, Anna Krasteva Stojanova. Ungdomslekenes siste øvelse, det er klatring. Norges Cup skal avgjøres, hvor det også er uttak til verdenscup i Stavanger senere i år. Klatrefinale for jenter yngre junior her fra Tyrili klatresenter i Lillehammer. Oda Emilie Lauritsen fra Ålesund klatreklubb her snart på toppen. Hun har vært på det danske juniorlandslaget og er nummer én i Norgescupen i år. Oda Emilie, hun imponerer oppover veggen og setter press på sin egen søster, som var best i kvalifiseringen. Marie Lauritsen har i likhet med sin søster vært på det danske juniorlandslaget, og hun er ranket som nummer to i Norgescupen.
Hun fikk det ikke like godt til i finalen og slet oppover veggen. Og det ble til slutt av hennes søster, Oda Emilie Lauritsen, som gikk seirende ut av denne konkurransen. Norgescup-finalen for senior herrer er også et uttak til verdenscupen i Stavanger senere i år. I bildet ser vi Stian Kristoffersen fra Oslo Klatreklubb. Han ble til slutt nummer 4. Han kommer til å gjøre internasjonal konkurranse-comeback i Stavanger senere i år. Kristoffersen kom et hakk lenger opp, men slet som veldig mange andre på et meget vanskelig punkt på klatreveggen. Endre Sandstø Evensen fra Bergen Klatreklubb kom et lite grep lenger opp i veggen enn Stian Kristoffersen. Det resulterte i en bronsemedalje på den nordiske juniormesteren fra 2014. Martin Mobråten fra NTNUI var første klatrer til å forsere dette vanskelige punktet på ruten, og det var nok til en sølvmedalje. En veteran å regne som er på vei tilbake. Ja, Martin Mobråten, han har klatret i ca. 18 år, så han har holdt på en mannsalder, denne mannen. Han har 25. plass i World Cup som sitt beste resultat. Og han er Norges beste buldrer og utendørs de siste årene etter et realt comeback på veien mot Stavanger senere i år. Men det var ingen som klarte å hamle opp med Magnus Midtbø. Denne stjerneklatreren fra Lillehammer Klatreklubb, han er 10 ganger norgesmester, han er topp 3 i verden på plast og blant de beste utendørs. Norges spydspiss og eneste reelle håp på herresiden i Stavanger senere i høst. Han tok en soleklar seier her på ungdomslekene i Lillehammer 2015. Det føles faktisk overraskende bra. Det er veldig mange sterke klatrere her, og jeg vil si at det er høyere nivå her enn på NM. Så, og grunnen til det er et uttakskonkurranse til en World Cup som skal være i Stavanger for første gang i Norge nå i høst. Hvordan gleder det en klatresjel som deg da, med så mye publikum som det har vært her i dag også? Det er utrolig bra. Men jeg visste det på en måte. Lillehammer har lange tradisjoner med å arrangere store mesterskap, og de har de beste konkurransene i Norge, så listen lå ganske høyt, men de innfridde absolutt, så det er gøy. Ta oss litt igjennom den turen du hadde oppe i veggen her da. Ja, altså den turen var ganske, det var ganske glatt, og ruteskruen var ikke spesielt grei. Han la noen feller underveis. Det var noen ting som fra bakken, så tenkte vi en ting, mens han hadde tenkt en annen ting. Så var det nesten litt sånn, det var veldig tricky å lese. Så jeg var litt sånn nervøs underveis, klatret litt opp og ned, og det ble litt mye rot. Men sånn jeg pleier å gjøre det i Norgescupen, det er å safe det litt inn, og det følte jeg gjorde her i dag. Uten å risikere for mye, så vant jeg, og det er det jeg er ute etter. Mange unge lovende klatrere har vært i aksjon her denne helgen. Hvordan vil du oppsummere ungdomslekene? Jeg synes det er utrolig gøy at det eksploderer sånn som det har gjort klatresporten og ungdomslekene. Da. Det er gøy å se at så mange unge er aktive og ikke bare sitter inne og spiller PlayStation, som en del gjør nå til dags. Resultatlisten fra Norgescup i klatring. 4. plass Stian Kristoffersen, 3. plass Endre Sandø Evensen, 2. plass Martin Mobråten og vinner Magnus Midtbø. Han gleder vi oss til å følge i Stavanger senere i år. Idrettslekene er over for denne gang. En strålende fornøyd Primus Motor Espen Larsen hadde dette å si i etterkant. Vi har nå arrangert ungdomslekene for 3. gang, og det har utviklet seg hele veien. Vi har hatt mange skoleungdommer fra Lillehammer som har fått prøvd idrettene på fredag. Vi har hatt et veldig fint seminar for videregående skole i samarbeid med NIF, også på fredag ettermiddag. Åpningsshow fredag kveld var fint. Vi hadde konkurranser i tillegg til at vi hadde åpen hall på lørdag. Og søndag har vi hatt finaler, og det har vært stor stemning og bare gode tilbakemeldinger fra alle involverte hele veien. Og om 2 år er det ponni igjen, eller? Det satser vi på. Hvis vi kan få like god støtte fra fylkeskommunen, kommunen og idrettsforbundet og den backingen vi har fått derfra til nå, og vi får det også om 2 år, så regner vi med å være tilbake på Lillehammer igjen.
Sendingen er sponset av Norddialog, Norsk Tipping og Narvesen.